Hei, hei! Dette er Karense, og jeg skal snakke om tall i denne videoen. Tall på norsk er ganske ok når du skal telle for eksempel til 20. 1, 2, 3, 4, 5, og så videre. Men du har kanskje hørt noen ganger at du for eksempel er i butikken, og betaler med kontanter, og så får du tilbake penger, og så sier de et tall som du ikke forstår. Altså, de sier hvor mye du får tilbake, men du forstår ikke hva de sier. Dette gjelder spesielt litt eldre mennesker som jobber i butikker eller noe sånt. De sier ofte tall på en litt spesiell måte. La oss se på noen tall her. Her har vi 64, 31, 96, 29, 58 og 77. Okay? Det er en sånn enkel måte å si det på. Men det noen personer gjør er at de snur tallene, slik at de tar det siste tallet først. Og da blir det sånn som dette. 64. 64. 31. 31. 96. 96. 29. 29. 58, 58 og 77. Så man sier egentlig 8 og 50. Man sier 7 og 70. 6 og 90. Så man tar det siste tallet først. La oss se på noen flere tall. Hva tror du dette skal være da, hvis vi sier det på den måten? Da må det være 42. 42. Noen sier også 42. 42. Her er 42 kroner. Jeg forstår at det kan være vanskelig å forstå. Men det er ikke så vanskelig, men du må vite hvordan systemet fungerer, ikke sant? Her, 83. 83. Og denne her da? Da sier man 100 først. 100 og 23. 123. Og her da? 4751. 4751. Her 99. 99. Og på denne 65. 65. Skal vi ta tallene sammen en gang til. 64. 31. 96. 29. 58. 77. 42. Eller 42, 83, 123, 4751, 99, 65. Da kan vi for eksempel spørre en person, hvor gammel er du? Og da kan du svare, jeg er 35. For eksempel. Det betyr 35. Eller en annen person. Hvor gammel er du? Jeg er 59. Eller 59. Men vi starter tallene fra 20. Vi kan ikke bruke det med 18 og 19, 15, 14. Det kan vi ikke bruke. Fra 21, egentlig. Hvor gammel er du? 21.
Hvis du 18, da du bare 18. Da bytter vi ikke og sier 8 og 1, for da blir det jo 81. Ikke sant? Så fra 21 og opp kan du bruke denne type tall hvis du vil. Så, hvor gammel du? Er du 31 eller 31? Jeg 31, for eksempel. Ok, da håper jeg du forstår hvordan vi sier tall på to forskjellige måter på norsk. Det ikke så vanskelig, men du må forstå systemet for å kunne forstå hvordan vi bruker det. Ok, da sier jeg ha det bra. Vi snakkes. Ha det.